zone. I just want you alone. My guessing game is strong. Way too real to be wrong. Caught up in your show. Fantastisk. Hvordan føltes det? Nei, det var helt det var rå følelse. Jeg ble gira inni meg. Trine? Jeg ble helt gira, jeg òg. De armene var liksom bare smakken på sånn som passo skal være. Det var motstand, det var liksom alt det det skulle være. Og måten du brukte skjørtet ditt på, hvordan du liksom var denne faste, bestemte senoritaen. Dette var passo, altså. Så råbra ut. Altså, den kjolen her, den var dritfin til deg. Og så ikke minst at du har brukt den, for det er ikke bare å ha fin kjole. Så du har brukt den så råbra. Jeg digga alle de bevegelsene du lagde. For du lager mye fart i bevegelsen. Det jeg kunne tenke meg bitte lite grann innimellom, er jo faktisk bare hendene dine. Nei. For det var så mye passion, og det var så mye trøkk, og det var masse triks. Men hendene dine innimellom, så glemmer du litt, og de er litt sånn her. Ja. Hvordan skal de være da? Nei, de skal være energi, for de hadde så mye energi. Spruta jo overalt, utenom akkurat innimellom på de dere der. Ah, det gjør du nesten, men, really. Merete. Ja. Jeg blåser i de fingrene der, altså. Virkelig, Julie. Du har noen fantastiske rotasjoner i ryggen din. Veldig bra rotasjoner. Du har jo samme som Trine sier. Jeg elsker armene, kraften. Hvert fiber i kroppen danser du med. Dette var helt strålende. Eksplosivt og presist. Å, takk! Tore. Gøy. Altså, det som har fascinert meg med dere to hele tiden, er at dere er det paret i denne konkurransen som kommuniserer desidert best. Det skjer en samtale mellom dere når dere danser, som er helt utrolig. Og dere har så kontroll over hverandre, og det liker jeg. Du har gått ifra en tenåring til å bli en voksen dame i denne konkurransen. I første program hadde du rød kjole, og jeg merka ikke at du var her. Nå har du kommet ut og bare blitt den vakreste blomsten av de alle. Hva skulle du si, Trine? Har du fått litt høyere hæler på skoene dine? Jeg har fått litt høye hæler, ja. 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 Det kledde bena dine veldig. Det var det første jeg så. Oh, dama har rålekre bein. Vi gir en stor applaus til en fantastisk passadobel, Rayleigh Alexander.